Hjertelig velkommen til Oslo TV. Vi som vanlig direkte inne fra Oslo S, og vi avslutter denne uka her med både dans, latter og Ibsen. Sven Nordin spiller Ibsen på Torshov-teatret. Jo Nesbø i akustisk vinternatt. Hva skjer i hovedstaden denne helgen? Vi kårer Oslos beste dansesenter. Bordor på Tullinløkka går helt til topps. Det klassiske dansestudio som ble startet i 1937 har et meget variert kurstilbud, og her kan du danse alt fra ballett til swing. Klassene mange og varierte og tilrettelagt både for barn og voksne. Bordor henter ofte inn koreografer fra utlandet, og denne høsten kan du blant annet ta timer med britiske Paul Henry. Enten du har lyst til å lære å danse som ungdommen i dansefeber eller som kjendisene Skal vi danse, byr Bordor på et stort antall muligheter. Hvorfor meldte dere på akkurat dette kurset? Jeg hadde lyst til å begynne på dans, og da var nybegynnerkurs i sving en grei start. Vi har snakket om det veldig lenge, så det jo, altså, danser man jo i sving på julebord og litt ute og sånn, så det var litt av greia var vel kanskje å lære det ordentlig fra bunnen da. Come on, baby! Run crazy! Goodness gracious, great balls of fire!